dårligste trommeslagene jeg kjenner, men han spiller jo tøffere enn alle. Stian, fersk medlem. Rykende fersk. Du har vært med 15 år. Nei, ambisjoner. Jeg føler ikke at jeg har noen ambisjoner lenger. Altså, det er sånn, jeg husker jo før, ikke sant? Denne gangen. Nå, gutter. Nå. Det er ikke sånn lenger. Det er en hobby. Hva er det du mener med hobby? Hobby? Hobbyband? Det er ikke jobb i hvert fall. Skal vi kalle det lidenskap, da? Det er ikke en hobby. Det er, samler ikke på frimerker. Her har vi vel det som er av... Tullus på vinyl i hvert fall. Første skiva, dette kom jo nå nylig. Det imaget her også, det er ikke noe å si på det, altså. Det er jævlig tøft. Denne her er jo faktisk ganske sjelden. Picture-disken av Evil 1999, den er ikke så vanlig å finne lenger. Nå er vi på Smenmoen på Årnes, og de som har de første demoene, og kanskje første skiva også, de kjenner vel igjen den adressen. Det er her, det er inne det rommet her, hvor vi satt og sendte ut demoer og ja, ble enige om hva vi skulle gjøre. Ronny har vært med oss siden dag 1. Mer eller mindre. Ja, han befalte oss å gå i studio og gjøre en skive, og han skulle skaffe oss kontrakt. Og hvis han ikke skaffet oss kontrakt, så skulle han gi det ut selv. Nei, det ble platekontrakt på første forsøk, og siden har det vært sånn. Det jeg synes var så fett med bandet var at det var så ekte. Det var, black metalen var jo i utvikling. Den ble mer symfonisk. Det skjedde mer. Det ble mange undergrener, altså gotisk, symfonisk og alt mulig rart. Tullus kjørte på med det gode gamle. Det var gitar, trommer, bass og vokal. En gitar og ikke noe ekstra pålegg. Altså noen effekter, ja, det er det. Noe keyboard, noe kor. Men det er så back to basic, og jeg syntes jo den sjangeren trengte det da. For da var det jo, alle skulle utvikle seg, og det er naturlig det. Men det er jævlig gøy at noen holder det gode gamle ved like, og Tullus gjorde det. Pluss at låtene var jo sykt fete. Ok, ok. Sånn ja. Ja. Morten, ja? Han tråkker på meg, og han klemmer meg. Det er ikke bra. Thomas! Nå er det kruttverket og tar bilder til nyeste Tullus-skiva som vi er i ferd med å spille inn. Hvordan er det viktig å framstå for oss? Som oss selv, vil jeg si. Vi er voksne mennesker nå. Ikke noe fiksfakseri. Har jeg hockey-sveis nå, eller? Ja. Nei, det er hockey-sveis. Vil du ha hockey-sveis? Nei, jeg vil ikke se ut som Jean-Claude Van Damme 1987. Det blir jo live igjen da, i studio. Ja. Kommer til å bli helt vilt. Og så drømmes det om å ha med seg litt flere instrumenter. Ja, litt mer analoge ting, akustiske ting. Vi har ikke budsjett til det da, så jeg er spent på hva Sverre skal gjøre med det. Hva jeg skal hoste opp? Tullus er vel ikke akkurat noen sånn band som alle trekker fram i tid og uttid, men jeg tror nok de fleste har hørt om bandet, og responsen opp gjennom tida fra den tida man mottok brev for bandet også var jo god. Altså, de som har hengt med Norekke, de har jo hørt om bandet. Jeg vet jo faktisk at finske Horna er vel et band som en gang trakk fram Tullus som sin grunn til at bandet ble startet da, så det kan jo være litt artig å ha med seg. Her i Norge derimot, så jeg vet da søren, hva som status Tullus har. Jeg har spilt på en del festivaler, de har gjort noen konserter, og folk dukker opp, så... Nå skal vi se Tullus. Ja, det er groovy og grim, deilig black metal. Thank you.
Her var det rolig. Nei da. Det er hvor mange låter er dere har inne nå? Vi skal spille 10. Ja. Vi har øvd på kanskje 7. Åja. Nå håpet jeg på, sa jeg på intervjuet, jeg håpet at den blir like bra som Old Old. Han blir bedre. Ja. Det er som vi sier, denne gangen, vet du. Ja. Denne gangen. Ja, man har ikke hørt at demoene er alltid best. Alle band er sånn, demoene er best. Ja, derfor vi spiller en demo i studio. Ja. I det musikkmiljøet vi sirkulerer i, da, for å si det sånn, så føler vel vi at vi er blant bondslammet når det kommer til teknisk utførelse, er vi jo ikke da? Vi er ikke de beste. Vi er ikke de beste gutta, men vi spiller tøffest hver gang, og det er ingen som slår oss på scenen. Der har jeg ståltru på egne ferdigheter og vi feier gulvet med de fleste. Vi er jo ikke et band som sitter og øver så mye på egen hånd, og vi øver på øvinga, vi. Så vi er ikke så opptatt av duppedingser og fancy stuff. Jeg er mest kanskje opptatt av låta, hvordan låta ender opp, og ikke så mye som individuell trommeslager, da. Jeg kan si noe om styrken hans, jeg. Det er huet hans. Huet hans er ekstremt skarpt. Uten han hadde ikke vi lært disse låtene. Han husker absolutt alt til enhver tid. Vi trenger ikke å tenke på noen ting, Sverre. Nei. Han er motoren i bandet.
ferdig? Sverre jo, vil si, litt sånn original også. Han litt ekte vare. Han ikke noe bullshit fyr. Det har han aldri vært egentlig. Så han går sine egne veier, og det gjør han på musikken også. Så det vel en bra ting. Og hvis det noe som jeg kommer med som kanskje ikke er, litt for jordete, så går ikke det igjennom da. Stian for meg, han en gitarrist som jeg alltid har sett opp til. Han har faktisk for meg vært så god at jeg har... han et forbilde. Så når Thomas spurte meg om jeg ville ha med, hvem jeg ville ha med på bass, så sier jeg at jeg vil ha med Stian. For han kan sikkert gjøre det Frode gjorde den gangen, og tilføye noe eget. Akkordspillet hans litt unikt, og det det jeg strever etter å få til selv. Det visste du ikke. Det var vakkert, koselig å høre. Du tørker en tåre nå. Hva skal jeg si? Det jo mye tekniske elementer i Tulus. Det jo litt sånn frie tøyler at den kan... Det ikke skrive i stein liksom, at den skal spille sånn og sånn. Det jo egentlig bare... Det blir mer og mer fritt, egentlig. Det er greit, det. Vi skriver ikke tekster selv, for vi har noen andre som gjør det bedre enn oss. Det vel egentlig så enkelt. Det ikke noe tvil om. Ja, det nesten litt rart å se det, men det 30 år siden jeg begynte å skrive for Tulus. De startet opp i 1991, og da har jeg vært med å skrive hele tiden. Nede i grattene slukner snart flammen. Jeg skriver i all hovedsak teksten på norsk. Jeg liker veldig godt det litt gammeldagse språket. Jeg bruker mye gamle ord, vendinger. Jeg synes teksten får litt tyngde når man bruker det litt gammeldagse språket. Skrikende treverk og tøyverk i råte. Den skjøreste bru over argeste flod. Bordene sleipe, morkne og våte. Snart bare riper der føttene sto. Det knaker vilt i gammelt virke. Hengebru av dødens not. Smuldret rep i vassen neve. Plank i retter under fot. Jeg veldig glad i skogen. Jeg bruker mye tid i skogen, egentlig. Men akkurat i skriveprosessen så er det en litt indirekte inspirasjon. For når jeg får beskjed om at det ny plate på gang, så leser jeg mye. Mytologi, historie, lokalhistorie, ikke minst. Jeg leser om dyre, fugler, planter, småkrekk. Jeg tror kanskje det kan tenkes at tekstene åt Tulus er litt annerledes enn andre metal-tekster, for jeg har ikke noe særlig erfaring med å høre på andre metal-band, så jeg skriver ut fra meg selv, jeg skriver ut fra ting som opptar meg og som inspirerer meg. Nei, hvis Tulus fortsatt holder det gående om 30 år, så skal jeg være med og skrive tekster, jeg holder det gående selv. Mange sjel er veltet i døden, ristet i avgrunnen, revet i fall. Blod mot stein i smertegløden, fossens brus fandens kall. Fandens kall mørkt og hånlig, valget kaldt og uvilkårlig. Elvas taktløshet krass, fossens bulder dødens bass.
akkurat nå så vi i HTI Studio, eller HTI Productions som det heter, på Helsfyr i Oslo. Jeg heter da Lars-Erik Vestby og da eier av dette studioet her sånn, og driver og skaper lyd og ulyd for kunder rundt omkring da, både inn- og utland. Skal vi prøve? Yes, kjør på. Vi trenger ikke ta så mye hensyn til det. Du kan ikke du bare la det gå, og så teller vi opp og... Eller vil du slå på... Hva vil du egentlig? Hvis vi avslappet og slipper å tenke på det, så ikke det like greit da. Altså, jeg kan jo godt stoppe og ta nytt take, det ikke det jeg tenkte på. Nei, så vi slipper å ta... komme oss med deg hele tiden. Nei, men altså, hvis dere, jeg kan bare la den gå et stund, og så får vi bare la det, når det har gått veldig lenge, så kan jeg nå bare begynne på nytt, og må slette litt. Ja. Ikke noe verre enn det. Harddisk, klar. Takk skal du ha. Jeg har jobbet tett med Thomas i mange år egentlig, fordi jeg har gjort samtlige disse Sarkus-skivene. Så jeg har gjort noen Thulus-skiver, og det er veldig morsomt å jobbe med dem, fordi jeg er veldig flinke. Og kanskje det morsomste med Thulus da, absolutt morsomste med Thulus, er at de insisterer jo på å spille inn live. Og det er jo det er alltid moro for et sånn audio-nerd-hjerte som meg da. Det som er viktigste vibben her sånn, er jo den live-vibben. Men det er ikke noe problem å flytte på småting hvis det er nødvendig. Men kult om vi klarer å beholde live-viben, liksom. Nå er det dokumentert at det er live, så det er greit. I tillegg da, så er Thulus et band som velger å spille uten click-track, som er veldig vanlig å gjøre i dag, at man spiller etter et tempo. Men de spiller fritt fra tempo for å få dynamikken inn, litt sånn som for eksempel Iron Maiden gjør, og noen av disse gamle legendariske bandene som ikke forholder seg til click-track, men har den dynamiske kurven gående i musikken da. Så jeg synes Pappklær i hvert fall det bandet er veldig, veldig, veldig godt da. Det er ikke for alle å spille inn live, fordi det krever en helt annen type konsentrasjon. I hvert fall for trommeslageren sin del da, så er det fryktelig vanskelig å gå inn og reparere på enkelte ting. Vi spiller jo inn live uten klikk for å få... Jeg vil gjerne ha sånn... Det er en rehearsal, en øving med... Fet lyd, da. Litt sånn. Ja. Det er det å få den ekte feelingen. Ja, man får en helt annen følelse på live-innspillingen på 1&1. Det er ikke noe å snakke om noe annet. Nei. Og det passer oss veldig godt. Hvor mange takes? Det er jo ikke mange, det er bare på feelingen, for å rette feelingen. Ja. Det går jo sjelden på første forsøk. Fordi at man må få inn lyden og grooven og alt sånt. Ja. Så det, men vi spiller inn relativt kjapt. Så ja. Det kan være alt fra fjerde take til tiende take. Så er det bare litt sånn smaksak. Tiende? Har vi gjort så mange? Ja. Nei, sikkert ikke. 4-7 da. Ja, det tror jeg vi kan si. 4-7. Og så blir det litt sånn smaksak, ikke sant? Så sier bassisten kanskje, nei, litt sånn kanskje der, eller... Så der spiller alltid perfekt, så det... ja, så er det litt sånn. Men det er... Vi tar ikke mange take fordi vi nødvendigvis må ha det. Det er for å få den rette feelingen. For alle. Og hvem er det som pleier å fuck opp? Det er fotografen. Den dårligste trommisen han kjenner. Sverre liker å si at Thomas er den dårligste trommisen han kjenner.
Ja, men da får han litt sånn han får litt kanskje sånn Lars Ulrik tyn av Sverige da, som alle hater jo Lars Ulrik. Men Thomas har en fellesnevner med Lars Ulrik, at han er veldig, veldig, veldig god til å høre groove. Og hva som passer. Hvor skal basstrommeslaget ligge? Hvor skal skarptrommeslaget ligge? Hvordan skal jeg gå på tammene for at det skal være musikalsk? For Thomas er veldig musikalsk, så man ikke glemmer det. Han er låtskriver, spiller gitar, spiller jo bass. Hvis Sverre sier det, så er det nok litt sånn med glint i øyet, men han er ikke den tekniske, mest tekniske trommeslageren som finnes, men han er kanskje av de mer musikalske trommeslagerne. Jeg synes det trumfer teknikken. Vent, app. Vent, jeg sier ifra. I sted så skulle du ikke si ifra. Nei, men akkurat nå... Jo, jeg sier ifra hver gang. Nå kan du spille inn. Ok, da gjør vi det sånn. Stian som bassist, jeg har også jobbet med en som gitarist. Han er vel egentlig gitarist, og en vanvittig bra gitarist. Men han har en sånn ekstremt forkjærlighet for progrock og det som skjedde på 70-tallet. Så han spiller mye bass, men veldig melodisk bass. Og det er klart at jeg er så voksen at jeg har jo vokst opp med musikk på 70-tallet, så jeg synes jo det bare er kjempegøy. Så det ikke bare blir ikke bare pumpende åttendeler liksom, så nei. Slå slag for walking bass, som det, noen kaller det. Skal vi ta en pause, skal vi? Hva gjør vi? Ja, nei, skal vi kjøre videre da? Ja. Ja, så jeg hadde jo kjempefeil på slutt der, du hadde trommebrekket ditt, men jeg synes jo ikke jeg gjorde noe. Det var ikke feil. Nei, det var ikke feil. Det var kunst. Ikke sant? Du hørte jeg som sendte mail, hva er det for noen lyden? Du la merke til Thomas, eller vi bare kjøste videre. Ja, ja. Dette her var... Skal vi ta en låt til? Vi tar en låt til, ja. Lek, kom opp her. Vi låt deg skinne. Da tar vi lek, ja. Hva er det for noe? Det er den... Ja. Skal vi spille fort? Da skal vi spille fort. Til oss å være. Sverre er som frontfigur... Han er litt sånn jevnt perle. Han også er veldig, veldig musikalsk, og ser kanskje ikke hvor god han er til å spille gitar, for eksempel. Han tror ikke at han er så god som han er, da. Han har en veldig fin touch når han spiller. Han er også veldig musikalsk. Og så har han jo en fantastisk snær i stemmen når det kommer til den der sjangeren vi er i nå, da. Lurikan mot rasefrende. Heseskrik vil kunne skjende. Lider fra en rastløs hund. Han tenner hanens teft og grønn. Siste kan jo holde, det gjør ikke noe. Du må holde litt grann, altså, så det ikke blir så stokkete. Ja. Om du kommer inn hit et sekund. Kommer. Klør i kamp mot rasefrende. Heseskrik vil kuer skjende. Lyder fra en rastløs hund. Tenner hanens teft og grunn. Det er litt av det samme da. Så det går jo det også. Det er hanens, ja. Det er bare støttekommentarer. Ja. Og så har jeg ofte en plan for låta. Det er det ikke sikkert Sverre og Stian har. Hey. De tar bare det ting der og da. Ja, okay. Så derfor kan det gå til henne jeg kommenterer litt. Jeg legger inn protest. Ja, der kan det gå til henne jeg på en måte kommenterer litt mer da. Men vokalen kan bestemme hva han skal synge selv selvfølgelig. Men vi har jobbet så mye sammen, så vi vet hvordan det skal bli. Så det er bare noen småtteri. Liten byll i en sekk av lær. Valget mellom tunge trær.
mor sin fengt. Lar barnet henge. Glemmer vår i skogsterrenge. Det synes jeg var veldig bra. Det var smooth. Ja. Mm. Det som er med studio er den kreative biten da. Og det vi har jobbet med en stund, at vi får høre hvordan det endelig blir da. Det synes jeg er kult i studio. Og når vi har spilt inn komp, alt komp, og så skal vi legge på snacks da. Sånne småtter i det akustiske gitar, ikke sant? Damevokal. Litt keyboard-snutter, så hører man låta blir til da. Da, og når man spiller inn, så er det sånn det blir da. Det er det som blir den endelige låta. Og så er det ikke innøvd. Det er... Ja. Ting blir lagd der og da. Vi har aldri hørt det før. Samme som når jeg spiller trommer. Det er jo ingen brekk som er like, ikke sant? Alt der og... Hans gitarspilling, ikke sant? Hvordan harde anslaget blir, hvordan og... Selv småting ekstra sterkt, ikke sant? Blir tatt på sparket. Og bassisten har vel aldri spilt lik to ganger noen gang. Nei. Det synes jeg er kult i studio, å være i studio. For da, selv om vi har spilt på øvinga, spilt låta en del ganger, så er det jo, det blir jo bare borte, det blir aldri husket. Men det vi gjør i studio, det er sånn det blir da. Det er sånn andre skal høre da, sånn de hører det etterkant da. Så det synes jeg er kult med studio. Fancy når han slider. Det blir fancy når han slider. Dette er stoppet. Den slidingen blir bare fancy. Okay. Ingen psykopat sitter og slider. Halvtonen opp. Er det ikke... Nei, tenk på... Spiller hele runden bare en halvtonen opp. Ja, tenker du på siste, eller hva? Hele runden er en halvtonen opp. Nei. Ja, tør du ikke? Tør du ikke å prøve? Ja. Er det en halvtonen opp? Det varer så lenge, vet du. Og hvordan er følelsen? Nå har dere jo hørt... Veldig bra. Veldig bra. Og det betyr noe når jeg sier det. Det er god følelse. Det som er kult med den plata her da, er... Jeg har også veldig bra følelse på en skive her, er at... Jeg vet ikke om du har tenkt på det, men jeg har følt at vi måtte ha steppet opp litt, fordi han som maler coveret er så flink. Mm-hmm. Så hvis vi skal spille inn en dårlig plate, så synes jeg det... Overleves. Da tråkker vi på han da. Han fortjener ikke det. Og tekstene til Hilde virker som nesten er bedre enn noen gang. Når jeg leser de tekstene, så har jeg faktisk kuttet ut en låt, for jeg tenkte, faen, den er ikke bra nok. Ikke sant? For at vi må leve opp til det andre gjør, da. Gjemt under blå is og fikkende snø. Døttene naglet i vinterens drær. Den ene som ser deg, jeg skal vinne selv. Verden har jo blitt spesiell, og hvis man ikke er på
store, tunge major-selskaper, så det jo litt sånn en blanding av det plattselskapene, de små indie-selskapene kan gjøre kombinert med jungeltelegrafen. Og så det også blitt veldig avhengig av å komme inn på disse spillelistene til Spotify. Men jeg håper virkelig at folk tar seg tid til å høre på den Tullus-versjonen, for det blir tøft altså. Det blir tøft, og jeg liker det fordi det blir ikke så produsert som andre metal-skiver blir i dag. Det heter jo på engelsk drum replacement, men altså man bytter ikke ut trommelyder. Man bruker de ekte lydene hele veien, og det ikke så mye fiksfakseri. Det en gitarrøramp inn i en bra preamp, og så inn i systemet, det digitale systemet. Sånn. Det ikke analogt mer, da. Det må vi si da. Type borte, det må vi bare innse. Det for tungt å jobbe på. Ta for mye tid. Da skal vi møte han som skal lage coveret vårt. Hallo. Thomas. Sverre. Hei. God dag. God dag. God dag. Det bra vi har veldig trevlig. Passer vi for deg her. Den litt... Deilig å få gjøre. Ja. Her, ja. Det Dirty. Det drømmen. Og vi litt humor da. Når det gjelder covers, så det jo veldig fint å ha en som på en måte maler, tegner, lager det coveret vi ønsker da, at det blir noe vi er, noe som er originalt da. Så var det vel Asgeir Mikkelsson som anbefalte å sjekke ut han her. Det var veldig kul stil han hadde. Kul med fargevalg og veldig mørk kunst. Og da passer jo det bra med Tullus. Tullus er jo et band som man har hørt om fordi de er jo en av de gamle bandene. Jeg synes de er et bra band som fortjener bra cover, da. Så spørsmålet er om vi skal på en måte finne et konsept som han kan... Hva er det vi vil skal være på cover også, da? Mm. Ja. Er det en tekst her vi liker ekstra godt? Tekstene står ut altså, som kanskje de beste tekstene jeg har noen ganger lest, faktisk. Svært inspirerende greier. Hvis du tar bort altså bare en linje eller sånn, kan det være bunnløse svarte vinterdyp, da har du liksom et bilde. Du har liksom sikkert 100 forskjellige malerier i alt det hun har sagt da. Så absolutt stor inspirasjon. Skal vi sjekke om det noen av de titlene som kunne vært en albumtittel? Lek da, vær så mye hva du skal male, ikke sant? Det blir jo Linda. Ja, da blir det elefanten her da. Hva er det du driver med? Fanskalle er absolutt det kuleste av de tre der. Så. Jeg bare ser om Fanskalle er brukt av noen andre band. Sånn ja. Så det, for det er ikke så... Uvanlig. Bloddroppe svermer, den er garantert ikke brukt. Fannens kall? Mm. Ja, den er tøff som faen den. Hva sier du, Stian? Ja, visst. Fannens kall kommer til... En kino der. Jeg skulle si en platebutikk i nærheten av deg, men Spotify en eller annen gang. Vinyl, må du si. Ja, vinyl.